Hva du tror, Elias? Skal vi på laksefiske? Ja, vi skal til Gaula. Er du trua? Skal vi få fisk? Din første fisk, Elias? Ja, nå gleder jeg meg. Nå er vi på vei, nå har vi kommet til Dombås. Må vi ha en god stopp her, for Elias er ikke så veldig glad i å være i bil. Så nå var han ganske lei, så nå skal vi stoppe her, se på noen troll, så får vi videre. Jeg tror han gikk på do. Jeg er ganske spent, for det her er vår første fisketur sammen uten mamma. Og vi skal være på tur hele helga. Hva tror du, Elias? Hva du tror? Er han skott? Hva får til det her? Hva setup du kjører nå da? Hva da? Fleetsink 1, og så 3-5 spiss. For det drar jo ganske greit her. Det gjør faktisk det. Og vi har sett fiske her. Så kan du sette opp farta med å strippe litt da. Ja. Og så er det litt nedstrømsvind, så flua får litt sånn nedstrømsmend. Så det er ganske giftig da. Ja, faktisk. Litt av flue. Ja. Hvor stor flue bruker du? Nei, sånn 2-3 centi. Ja. Litt av svart og sølv. Her var det et tog. Hva tror jeg, Elias? Kanskje? Deilig trøndervær. 26 grader. Det er varmt da. I dag så bruker jeg flue her. Det er jo en liten eller shrimp. Det er varmt i elva, og jeg tror det på partiet her det er ikke så mye høy strøm, så da må jeg hjelpe til, dra i lina, aktiv fiske, og da har jeg ofte god suksess med små fluer, spesielt når det er såpass varmt i vattnet som det er nå da. Så det her er en skikkelig vinner. Det er Arild som har laget denne flua her, og det er en fantastisk flue altså. Så nei, jeg må jo benytte. Nå ligger Elias og søver rett her oppe, så da må jeg jo bare benytte sjansen, fiske noen når han søv, og så leik på moro når han er våken. Det er noen ekstreme vindkast som er her, så da bruker jeg jo det kastet som jeg viste i filmen fra Fysta. Så nei, nå skal jeg fiske litt, og så får vi se. Det er litt vanskelig. Ja. Det er jo bare 1 år og 3 måneder. Ser ut som han skal fiske. Han hadde et napp. Hva som er her da? Er det fiskestang? Og er jo litt stor da til det. Ja. Hva skal du gjøre med den da? Du er jo litt for liten, er ikke det da? Oi. Det holder veldig godt tak i denne stangen her. Du er så flink.
Ja. Og jeg skal ikke pappa holde. Elias er ikke særlig glad i å sitte i bæremeis, men siden medfiskeren vår hadde nettopp en napp, så tenkte jeg at nå burde jeg komme med i elva. Så da hadde jeg lurt med en smoothie til Elias. Jeg putta han i bæremeisa og sprang øvst i hølen. Jeg fisket meg raskt nedover med flere meter ganger per kast, for jeg ville ikke gi Elias en kjip opplevelse av å måtte sitte for masse i bæremeis på denne første turen hans. Ja. Deilig. Skal du holde? Se. Yeah. Yes. Thank you. It's a big one. Yes, really cool. Wow. It's a decent fish. Wow. It's probably like 7 kilo. Maybe. It took so brutal. Ja. Ser du han? Goodbye. Hva var det som skjedde, Elias? Hva var det? Fikk vi en fisk? Fikk vi en stor laks? Hæ? Det var... Ja, det der er noe av det mest spinnville jeg har opplevd i hele mitt liv. Da fikk vi en laks. Vår første laks på vår første tur. Ja, det var fy søren. Det her var konge. Hva tror du, okay? Jeg kjenner jeg er så i ekstase. Jeg var noe som jeg bare kunne drømme om, og så skjedde det. Å få laks når Elias satt i bæremeisa, det er jo helt sykt, faktisk. Nei, nå har jeg bare satt der og bare koset meg og prøvde å legge Elias. Men fy søren, for en tur. Nei, det her laksefisk, altså. Hører han sitter her og prater, da. Han er sikkert like gira som meg. Helt sikkert. Chris går over på andre siden her med 850 grain. Så nå skal det denges løst. Det er bare å slappe av, tror jeg det. Det er ikke vits å fiske etter den karen her. Jeg fisket jo med 15-9-eren da, og det var jo egentlig litt på grunn av tryggheten jeg ville ha når jeg skal fiske med Elias. Jeg tror jeg ville helst ikke vade nok særlig, og jeg ville ha mest mulig kontroll. Da fisket jeg med en flyt 1-3 body med en 2-4 spiss.
Synkelinekongen. Synkelinekongen. Nei, Ida. Han bare Ipperu. Synkelyne kan det være selv. Ja. Nei, det er litt ut her da. Jeg tror du fisket over. Tror jeg på. Hoppet du nå før jeg kommer? Jeg hoppet... Det var en som hoppet inn med berget her en plass. Jeg trodde jeg Eller kanten. Så... Ute der, liksom. Satt jeg meg fast. Ja. Nei, man kunne gått på tur på toppen der, Nei. eller vært i elva her. Ser det giftig ut? Her er flua. Det er giftig, ass. Det var akkurat en fisk som headentaila akkurat i veien der. Møttes 2 stryk som måtte gå sammen her, og så møter de innpå her, og akkurat på midten der, der var en fisk som headentaila. Litt usikker på om det var rett, eller så var det laks. Skal vi se om han sitter her nå straks. Nå er du på den omtrent på spotten. Smell ned på brekka her nå. Det ser ut som Elias sovner straks. Han ligger bare og dupper. Og vi har jo snakket om det.